Jentenes epler. Guttens smørbrød. Jenta spiser guttens smørbrød. Jenta spiser guttens smørbrød. Guttens sykkel står bak huset. Det guttens sykkel. Det guttens sykkel. Guttenes smørbrød. Hun leser boka si. Mannen elsker jenta si. Mannen elsker jenta si. Har hun skjorta si? Har hun skjorta si? Har hun skjorta si? Dette jentas bok. Eplene jentas. Eplene jentas. Nei, dette jentas skjerf. Nei, dette jentas skjerf. Hun liker mannen sin. Hun kjøper et slips til broren sin. Hun kjøper et slips til broren sin. Restauranten åpen. Jenta løper mot mammaen sin. Det pappa si jakke. Hun kjøper. Et slips. Til broren sin.
Boken til mannen. Avisen til kvinnen. Avisen til kvinnen. Hvor hanskene til Kari? Foreldrene til gutten ikke hjemme. Foreldrene til gutten ikke hjemme. Det kattens mus. Det kattens seng. Det kattens seng. Hunden spiser kattens mat. Han leser brevet sitt. Foreldrene skriver brev til barnet sitt. Foreldrene skriver brev til barnet sitt. Dyret drikker vannet sitt. Jeg leser barnas bøker. Du spiser min hunds mat. Katten spiser ikke hundens mat. Katten spiser ikke hundens mat. Hun leser barnets bøker. Hun leser barnets bøker. Du drikker min kattsmelk. Du drikker min kattsmelk. Det hundenes vann. Dette barnets seng. En manns bok.
Kvinnens brød. De har kvinnens katt. De har kvinnens katt. Kanskje det kvinnens hatt. Kanskje det kvinnens hatt. Har du ulvens mat? Kvinnens bøker ligger på bordet. Kvinnens bøker ligger på bordet. Pappas familie kommer fra Norge. Vi spiser kokkenes mat. Vi spiser kokkenes mat. Det pappas stol. Jeg har ikke barnets bok. Jeg har ikke barnets bok. De leser bøkene sine. Han spiser med barna sine. Han spiser med barna sine. Datteren hans en snill jente. Det kjempevarmt her. En bjørn et farlig dyr. En bjørn et farlig dyr. Foreldrene mine gamle. Foreldrene mine gamle. Foreldrene mine gamle. Det en kjempestor edderkopp. Det kjempevarmt her. Det kjempevarmt her. Kjekk. Veldig.
Så. Berømt. Det nye huset der. Barnet deres veldig ungt. Barnet deres veldig ungt. Vi rike og berømte. Hvorfor hun så berømt? Hvorfor? Hun så berømt? De nye bøkene her. Alle de pene hestene. Alle de pene hestene. De nye bøkene her. Hvor den gamle broen? Hvor den gamle broen? Hvor den gamle broen? Barnet deres veldig ungt. Den pene kvinnen berømt. Hvor det varme skjerfet? Hvor det varme skjerfet? Han en rik mann. Den lette fuglen og den tunge bjørnen. Den lette fuglen og den tunge bjørnen.
Det en kjempestor edderkopp. Foreldrene mine gamle. Det kjempevarmt her. Det en snill hund. Det en snill hund. Han sover i den store sengen. Han sover i den store sengen. I den. Store sengen. Alle de pene hestene. Det ikke noe spesielt. Hvorfor denne genseren så kort? Har du lampene? Vi spiser middag på en berømt restaurant. Har hun skjorta si?
Liker du denne kjolen? Huset vårt ligger nær grensen. Huset vårt ligger nær grensen. Hvor mange barn leser boken? Jeg bare en fattig gutt.